Hvis videoen går litt for fort, så kan du sette på pause, og da kan du jobbe i ditt helt eget tempo. Og når du er klar, så kan du trykke på knappen igjen, og da går du videre i videoen. Og så ses vi i neste video. Ha det bra, alle kunstnerknapper!